Vitser. Vet du hvorfor gutten trakk sykkelen sin ved senga om kvelden? Fordi han var så lei av å gå i søvne. Hvordan da bor du prisen på en Lada en gang til? Fyller tanken. En svensk-idrett fly på vei til syden. Så sier kapteinen plutselig i høytaleren. Dessverre har motoren nummer 1 gått i stykker, men det behøver ikke være rolig. Vi har 3 motorer til. En stund bryter kapteinen nok en gang inn. Spenn fast setebeltet. Motor nummer 2 og 3 har også gått i stykker nå. Vi skal klare å nødlande uten problemer med bare 1 motor. Da sier svensken. Ja, men bra. Ikke alle motorene har gått sund. Det ville jo vært tragisk om også den siste motoren skulle gå i stykker. Da kunne vi jo regne med å bli her oppe i aldri så lang tid. Det er enormt kaldt ute. Hvordan det? I morges fant jeg en isbjørn som prøvde å varme seg i kjøleskapet. Har du hørt om den engelske innbytteren som heter Justin Case? Vet du hvorfor gutten? Ja. Har du hørt om pyromanen som brant for en god idé? Hva gjør du der som svenske hiver en håndgranat etter deg? Du drar ut splinten og hiver den granaten tilbake. Samtale, har du bilene? Nei, men jeg har hatt. Hva slags type da? Flosshatt!